Hei sann, og velkommen til live. Det en stund siden jeg har vært live her nå, men nå har jeg fått så mye spørsmål, og I stedet for å bombardere dere med e-mail, så tenkte jeg skulle vise litt her. Jeg har fått 2 kameraer, så jeg skal vise dere hvor kult jeg har gjort det her nå, slik at dere lettere kan se hva jeg gjør. Er ikke det bra? Så det jeg har fått spørsmål om fra dere, det at veldig mange liker effektene med å bruke voks og sand og universalmedium, og lurer på om det går an å bruke kanskje voks sammen med andre ting, eller sand sammen med andre ting, eller må man bruke universalmedium? Det må man jo ikke. Så jeg skal vise da hvordan du kan bruke akrylmaling, vanlig, billig akrylmaling, Panduro akrylmaling, og vi skal teste ut hvordan det blir. Og så tar vi med noen sånne farger da, som litt spennende. Så det blir en kort livesending, men jeg kommer til å holde på, eller komme litt oftere på da, med litt ulike inspirasjonsvideoer. Så hvis det noe dere har lyst at jeg skal vise, eller du har spørsmål, så det bare å sende til meg eller skrive I kommentar, så skal jeg ta det med I neste livesending. Skriv gjerne hvilke favorittfarger du har, og hva du har lyst til at jeg skal vise. Ok, så da setter jeg over til det andre kameraet. Skal vi se. Her har jeg et bilde som jeg har brukt, testet ut litt flytende medium, og jeg har sand og universalmedium og voks. Nå skal jeg male over, og legge på akrylmaling da. Det var noe som jeg hadde liggende. Jeg synes det en ganske fin farge, men den bare en billig farge fra Panduro. Skal vi se? Jeg tar på handsker for sikkerhets skyld. Dette billige handsker fra Europris. Veldig fine. Og så har jeg også fått spørsmål om når vi skal bruke sparkel og sparkelteknikk, hva det? Hvorfor har jeg gått over til malekniv, og går det an å bruke gummisparkelen eller maskeringsblad eller sånn? Ja, det gjør det. Men det som fint med den her, det en kakespade fra Jernia, det at du kan bruke mye kraft. Det kan du med gummisparkelen også, men gummisparkelen den litt korstere, så når jeg liker faktisk å jobbe med, den faktisk dobbelt så lang den her, så prøv det. Jeg kan bruke begge deler selvfølgelig, men det gøy å ha litt lang malekost, skal du si, sparkel. Jeg legger på litt sand, begynner med litt sand, og øker til verst. Så bare blande det inn I akrylmalingen. Det vil jo bli ulike effekter, alt ettersom hvilken akrylmaling du har. Du kan også blande det med voks, for å få denne her gjennomskinnelige effekten, så aldri mer helst ikke mer enn 50% voks. Og du kan du ser at det universalmedium jo mye mer rennende, så hvis du bruker mer rennende akrylmaling, så vil jo det bli mer likt. Som du ser her, kan vi jo gjøre på samme måten. Denne her tar jo med seg litt av underlaget nå. Og du kan spraye på farger, enten før eller mens du holder på. Så du kan få de fine effektene her også. Det blir jo mindre rennende selvfølgelig, med den litt sånn trege akrylmalingen, men absolutt, det kommer jo an på hva du har under. Nå hadde jeg en litt sånn rødaktig farge under, som sitter litt løst, som du ser. Jeg kan ta den litt opp. Men det kan jo bli spennende fargeeffekter. Så kan du jobbe rolig, forsiktig og få superspennende effekter. Det vi kan gjøre,
Jeg kan ta og snu maleriet, eller lerretet, for her har jeg blå farge, og gjør det samme for å se hvordan det blir under her. Som dere ser, den er jo litt sånn pastaaktig allerede, så det er klart at er det mer rennende akrylmaling, så vil det bli en annen konsistens. Vi tar på voks her også, vi. Sånn. Litt mye. Jeg trenger ikke ta på så mye som jeg gjør. Her får du også med deg noe av det som ligger under. Så skrap. Bruk gjerne begge hendene. Skrap det som er helt ned til. Du vil få bedre effekt hvis at du har brukt sand også i laget under. Så skrap og legg tilbake. Skrap og legg tilbake. Sånn kan du leke det. Og skifte farge, ta bort. Og jobbe da mørkere, lysere og så. Hvis du vil ha en annen blå farge her, eller om du vil ha mer grønt, skal vi se om vi finner mer turkis. Det var litt dårlig den der. Skal vi se om vi finner grønnfargen. Jeg fant ikke grønn, så da tar jeg heller litt lilla. Disse flaskene er lett for å tette seg, så jeg skal legge det i vannet. Dette er jo du som bestemmer hvilke farger du ønsker. Men tar du noe harmonerende farger, så unngår du i hvert fall grums, og så kan det være litt tøffere når du skal jobbe senere. Så som dere ser, det går fint an å jobbe med sand og voks, også med akrylmaling, eller andre beindeler du måtte ha. Men som sagt, universalmedium er jo mye løsere, så da får du litt annen type effekt. Så kan vi bare egentlig jobbe videre. Sand gjør jo sånn at det tørker raskere, så det blir enda raskere tørt. Og så gir det den grainy effekten, at den på en måte da får det spesielle lyden og effekten når du også jobber med det videre. Så jobber med en midtstilt komposisjon, hvor jeg har lyst å kanskje da la det få lov til å tørke litt med litt andre typer farger. Litt brunaktige farger her i midtpartiet. Få en litt varme. Og skal vi se. Det med farge er jo litt sånn, du må jobbe litt intuitivt da. Jeg ikke alltid har bestemt meg for hvilken farger som skal
få lov til å være med. Jeg på litt vann for å få det til å flyte litt over i hverandre. Så her jo bare enkle farger som jeg har blandet selv, og noen fra Powertex som flytende pigmenter. Liquitex veldig bra, og fargesterke pigmenter. Og så blander jeg litt av hvert. Så her det altså mange muligheter. Du kan la det tørke, så kan du jobbe videre. Og det blir en veldig spennende effekt når du jobber lag på lag. Så det skal jeg vise i en senere video. Men dette her var da litt inspirasjon til deg, slik at du kan begynne å jobbe med sand og voks, uansett om du jobber med universalmedium, eller med akrylmaling, eller andre vannbaserte medium. Yes, da ses vi i neste live, så hvis du vil at jeg skal vise noe, skriv gjerne hvilken farge, hvilke teknikker, og hva det du har lyst til å se. Vi starter nytt kurs i morgen inne i Malestudio, så hvis du vil være med der, så skriv Malestudio, eller få mer informasjon. Så det enda litt tid ja, og det går enda litt tid. Du har enda mulighet til å være med, så skriv Malestudio hvis du vil ha informasjon og få helt spesielle tilbud. Da ses vi!